De færreste tenker over at de både har pro-adferd og kontra-adferd i sine repertoarer. Nå så dere gikk gjennom ei dør. Dere så pro-adferden. Dere så ikke at de hadde kontra-adferd. Nå skal jeg vise hva som kan ha skjedd historisk når jeg har gått gjennom sånne dører før. Jeg prøver på nytt. Nå går jeg gjennom døra, sånn, opp. Ok, jeg slo meg, gjorde vondt, jeg ble straffet. Alright, jeg prøver en gang til. Og nå, hvis man ikke vet historien av at jeg har blitt straffet for å gå bort i dørkarmen, så vil man tro at min kontraadferd ikke eksisterer. For dere så ikke nå at jeg unngikk å treffe stolpen.